Penn Fathom-snellene, det er jo definitivt en av go-to-snellene i Penn sitt sortiment. En av mine favoritter. De kommer med to gir og ingen gir. De kommer i høyre sveiv, venstre sveiv, så det vil passe hver en fisker som er ute på markedet. Med spakbremsneller så må du dra den ned for å slippe ut. Du må dra den opp for å stramme inn når du er nede på bunnen eller der du har lyst til å fiske. For å stille på hovedbremsen så må du nødt til å trekke denne ut. Og det det gjør ved at du må trekke den ut er at du ikke klarer å stille den inn uten at det er hensikten. Og når du først har stilt den inn sånn som du vil, stram opp, så er du der du har lyst. Til kveitefiske blant annet i nord, så har jeg pleid å bruke størrelse 25. Det er en passelig snelle som rommer nok snøre. Den har det gode håndtaket, så du får litt mer power når du sveiver opp store kveitene. Den har en bra brems som klarer å holde igjen store fisker. Til flinnere fiske og litt mer sånn pillemeite, så har jeg pleid å bruke Fathom i størrelse 10. Da i høyre sveiv, dette er venstre. Til det dypeste havfisket så pleier jeg som regel å kjøre Penn Fathom 2 i 80. Det er en ganske stor snelle som rommer 1500-2000 meter snøre. Så hvis du skal ned på 700 meter, så har du muligheten til å bruke den snella med et godt håndtak, lav nok utveksling som gjør at det ikke blir for tungt å sveive opp. Og alt i alt så blir det bare en god feeling over det hele med å bruke Fathom sine sneller.